Alt er bare en fasade som vi mennesker tror er liksom veien til lykke. Og vi tror at å ha masse penger, eller å jeg vil bli kjendis, eller jeg vil liksom gjøre ditt eller datt, er liksom svaret på mange ting i livet. Og jeg personlig kan være et vitne på at det ikke er det. Det er ikke svaret. Fra barndommen da, så var jeg veldig interessert i musikk. Drømmen min var å liksom spille på VG-lista og you name it. Og plutselig så spilte jeg der 3 år på rad og hadde masse låter som ble spilt på radio. Og jeg var en artist som gjorde det bra, og i dag så kunne jeg ikke brydd meg mindre, for å være helt ærlig. Fordi det er ikke noe jeg savner i det hele tatt. Det var bare en periode i livet mitt hvor jeg begynte å høre mye om Jesus, og så var jeg bare sånn, så begynte jeg, ble jeg veldig nysgjerrig, jeg bare følte jeg begynte å høre mye om det, og så begynte jeg å liksom stille meg selv det spørsmålet, hvem er Jesus? Og så bestemte jeg meg en dag for å be, som jeg pleide å gjøre iblant, og jeg gikk ned på mine knær, og så jeg opp, og så ba jeg til Gud, den som jeg så for meg som Gud på den tiden, og så spurte jeg Gud rett og slett, hvem er Jesus? Hvem er denne Jesus som jeg hører så mye om, og så mye jeg føler liksom er så mye i livet mitt om dagen? Og så gikk det, jeg tror det gikk liksom, jeg vet ikke, underkant av en uke eller et eller annet, så kom jeg hjem. På den tida så var jeg sammen med en jente, og så kom jeg hjem en dag, og så spurte hun meg om et kors som lå på skrivebordet. Og hun spurte meg liksom bare, har du sett det korset her før? Hvem er det sitt? Hvor kom det fra? Så endte det opp med at vi ikke fant noen eier til det korset. Og så syntes jeg det var litt kult da. Og så gikk det vel noen dager. Og så ringer moren min meg. Så sa hun at jeg drømte at du var hjemme hos meg. Jeg satt i stua mi. Og så var det en mann som sto over deg i drømmen. Og så kysset han deg på pannen, og så bare gikk han ut. Og i drømmen så sier moren min til meg da, hun sier, hvem var det? Og så blir jeg nesten litt sånn småirritert, fordi jeg så på moren min, og så sa jeg, du som ber hele tiden, du som ber hver morgen, hver kveld, du ber hver dag, konstant, burde du vite hvem det var? Og så sier hun, hvem da? Og så sier jeg, Jesus. Og så begynner hun å bare gråte og gråte og gråte i drømmen da. Det virket som hun, det satt liksom i hun da, at det som skjedde og den drømmen hun hadde. Så her var casen, jeg fant et kors, og så noen dager etterpå så drømmer moren min at Jesus var hjemme hos hun og kysset meg på hodet og forsvant ut av døra. Så går det kanskje et par uker, 3 uker, på den tida så var jeg sammen med en jente, og så kom jeg hjem en dag. Vanlig rutine, så spurte jeg henne, hvordan går det med mamma, pappa og så videre, og så sa hun at pappa har blitt kjempesyk. Så gikk vi og besøkte han da, og så var det noe i meg når jeg så han på sykesengen som sa, legg igjen korset hos han. Så jeg la det igjen der, og så sa jeg til han, ikke tenk, du trenger ikke å tenke noe, bare la det ligge hos deg. Så gikk det en stund, og jeg ba for han, og jeg ba hver dag, jeg liksom ba for han, jeg sa, jeg håper Gud, vær så snill, helbred han, for han hadde det ikke bra, han var kjempesyk. Og så sa hun plutselig en dag, bare, pappa, nei, han har blitt frisk. Og så var jeg bare sånn, hæ? Pappa har blitt frisk? Pappa var jo så dårlig. Ordrett sa han til meg, legene på sykehuset tør ikke å se meg i øynene når de går forbi meg på sykehuset, fordi de klarer ikke å forklare hvordan det er mulig at jeg ble frisk. For meg var jo det selvfølgelig et klart tegn på at Gud er her for oss. Et par måneder etterpå så kommer jeg hjem fra en båttur med noen kompiser. Vi går gjennom Grønland i Oslo. Regner, det fossregner liksom, og bare, og han ene kompisen min sier, vet du hva, jeg må gå og ta T-banen. Så var det noe i meg som bare var sånn, følg han først, og så kan du gå og ta bussen din etterpå. Så sa jeg, vet du hva, jeg følger deg bort. Og så mens vi drev og gikk i regnet, så sier han plutselig til meg, oi, der er det et kors. Hva var det du sa for noe? Han sa, der ligger det et kors. Og så jeg plutselig bak meg, i regnet, så lå det et kors med skjede, som jeg, by the way, går med nå. Prøver å gjøre long story short.
Jeg spurte Gud. Jeg sa, hvem er Jesus? Jeg fikk et kors hjemme. Ingen visste hvor det kom fra. Jeg ga bort korset. Han jeg ga bort korset til, han ble frisk. Moren min hadde en drøm om at Jesus stod overfor meg og kysste meg på hodet og forsvant. Og så fant jeg et nytt kors etter det. Og for meg så er det litt sånn, jeg spurte Gud, og det eneste som skjedde i livet mitt etter det var liksom bare tegn på at Jesus er her for meg da. I 2014 så fikk jeg diagnosen multipel sklerose. Så jeg har MS, og for meg per dags dato så ser jeg nå at det er grunnen til at Gud kom til meg og viste seg selv for meg, er fordi han visste at hadde det ikke vært for han, så hadde jeg ikke klart det. All ære til Gud at jeg i dag klarer å liksom leve med den sykdommen, og jeg klarer å se en mening med livet. Uansett hvor vanskelig ting kan bli eller være, så er han alltid der for oss. Og det er helt fantastisk.